Andre gang, jeg i Oslo på en søndagskveld. Første gang kostet meg 3000 kroner om bilfest etterpå. Fatter, du skal få tilbake de pengene her, kjappa. Det mange fra Holmestrand, eller? Ja! Gikk det bra å parkere traktoren bak her, eller? På plass? Ja! Du har hengende på, ja. Altså, Holmestrand er en flott liten by. Jeg fikk lov å feire 17. mai der i fjor, og en litt spesiell opplevelse. De hadde ikke musikkorps. Først i toget så gikk Plumbo og spilte Mørkanna. Det tok et års tid før det ble en nasjonalsang, men den er jo på god vei nå til å gjøre det bra. Holmestrand er en liten by, ikke veldig mange mennesker. For å få toget, så det var jo toget i Holmestrand til å virke lenger, så gikk den 2-2 i bredden. Og litt noe normalen er jo 4-4, som er normalt i Horten for eksempel, som er litt større by. Og for at foreldre og venner skulle rekke å ta bilde av barna sine i toget, så hadde de lagt inn stopp på røde lys. Så han førstemann, han sto bare og fløye med gammelne poeter. Men apropos Plumbo, jeg var på delen til Runka der jeg ga det her tidligere da. Tenkte jeg skulle være litt morsom med han av kassa, så sier jeg, jeg skulle gjerne hatt en dobbel Malcolm. Det viser seg da at han bak kassa er fetteren til Tjave. Jeg har aldri løpt så fort i hele min jævla liv, ass. Og når en så stor mann som meg får en fart på kroppen, så er det liksom ikke lett at de går og svinger, de går liksom bare rett fram. Så Karl Johan så ikke ut som en bowlingbane der, eller? Og når jeg rundet Stortinget, så fikk jeg streik, tror jeg. Da var det ganske mange som flere venner. Når jeg ikke løper morgenen på Karl Johan, så jobber jeg i en butikk. Jeg ser en bildeler. Veldig fin jobb, hadde ikke vært for alle kundene. Men for all del, vi trenger kunder for å drive butikk. Men det er veldig mange spesielle kunder. De særeste er jo blant annet de som driver i bil. Det er bare bil er bil. Jeg har rød Toyota. Alle andre røde biler er Toyota. Ferdig snakket. Det er så kjipe mennesker. Kommer inn til meg, jeg skal ha de billigste vinterdekka du har, for det er bare kjæringa som skal gjøre ungene i barnehagen. Men liksom, det virker som at det blir en like viktig for dem som sex er for gifte kvinner. Bare den starter hvor du skal, tar deg dit du vil når han skal, stopper når han skal, og at du ser dem fra kjøkkenet, så er det greit, liksom. Så har vi også de kundene som lever og handler for bil. Alt er bil, hele alt, klokker, bente, magetaske, caps, jakke, det er liksom det er et bil det går i, for eksempel jeg har. Jeg har en mann som er en mann til, han er tannbrifrø. Han har så mye jeg har ting, så det satt noe hjul på siden, så han setter som mennesker ut som fra Transformers. Han er veldig sånn lidenskap på bil, han prater bare med jeg har, og jeg må jo spørre noen dumme spørsmål. Jeg liker kanskje hvem du har, du? Ja, det er mer en hobby, da. Det er jo ikke... Det er jo en jack, da, som liker den kolben kaller det. Fiffa. Og så spør jeg, har du Jaguar, eller? Nei, nei, nei. Kjæringen skal jo pusse opp gjesterommet, så jeg kjører Opel om dagen. Neste sier... faen, altså. Men altså, som sagt, han var tannlegger, men jeg skjønner ikke hvorfor han har så dårlig råd. Tannlegger er jo fucking styrt. Det er liksom det som prostituerte. De er dyre, de bruker ikke lang tid. De sier du er flink mens du er der, men når du går så får du noen tips til neste gang. Også så gjerne det, da. Men altså,
Og så det som også irriterer med tannleger, du ligger der kjeften full av speil og pirker her og sånne sure ting. Gaper som faen, og så begynner han å stille deg spørsmål. Det ikke sånn ja-nei spørsmål, det gjerne sånn spørsmål om å fullføre belysningsfolien etterpå. Hva får du til om jeg ligger der med en lampe I trengene som lyser så sterkt at jeg har skyldet skikkelig ut av rassøret, liksom? Med verktøy I kjeften som gjør mer skade enn noe av alt annet. Og så ser han, du flink til å pusse tennene? Tenker jeg, hadde jeg vært flink til å pusse tennene, så hadde jeg for faen ikke ligget den snoren din nå, hadde du? Frustrerende greier. Jeg irriterer meg av ganske mye ting, blant annet som å gå ut på matbutikken. Jeg liker å gå bare inn og ut, samtidig, akkurat som kjæringer inn og ut. Alt sånn når jeg skal I butikken, for jeg går I tid, kommer inn der. En gammel dame med krykker, vandrekker, hun går sakte. Og jeg har dårlig tid, så jeg vil gjerne forbi den gamle skrepara. Hvis jeg skal begynne å smyge meg rundt tannhåndene, det ikke så lett når du har en kropp som dette, uten å ringe med seg halve kjappa når du prøver det, liksom. Det ikke noe suksess. Når du først har kommet forbi den gamle damen, så tenker du, nå skal jeg bare ha grandiosa min, jeg skal ha cola, jeg skal rett I kassa, jeg skal på sofa. Selvfølgelig, så møver frem på han filmen fra skolen som ingen likte, som brukte de samme klærne som storebrorne som brukte tidligere, som spytte når man sier S. Det eneste menneske jeg misliker mer enn Justin Bieber, liksom. Ja, liksom, hei, det deg, Lars? Ja, det kanskje det. Og så går du med den staute karen da. Ja, det bra, ja, så det går fint det. Og så holder du på, og du står der, du svetter litt, det litt spilt fra han, ned på kinden din. Du står og tenker at hvis en meteor hadde slått ned nå på den butikken her, så hadde jeg vært ganske fornøyd, egentlig. Ja, men... Neste spiller. Når du endelig da har fått drivet deg løs fra han splitteren da, som veldig glad I å prate med folk, så har du kommet til kassa da hvor de gamle skrepa kommer frem, og så betaler en og en mynt gjennom mynt på kasseren. 170 kroner. En, to, og så når du ferdig, så mangler jeg 6 kroner. Da drar jeg frem en tusig, og alle myntene bare kommer helt jævla ut igjen av den forbanna maskinen. Og det lille jeg har da livsnist igjen, som jeg hadde trengt, trengt å bruke for å komme meg på sofaen og hjem, det ble bare rilt rett ut, når jeg får bli prikket på skulderen, snur meg og bare, vi snakkes, Lars! Det var egentlig alt jeg hadde for I dag. Tusen takk for at dere kom, og takk for meg.